Hei og velkommen til en helt ny video her på min kanal. I dag er jeg her med Anna. Og vi er i et nytt kontinent, nytt land og en ny by. Hvor er vi? Asia. Og? Kina. Og? Hongkong. Hva har vi gjort i dag? Vi har vært på shopping. Og vi har fått tak i masse godteri. Og her kommer det to videoer, tror jeg, fra shoppingen. Ta-da! Så, her har vi godteriet. Her har vi spyttebøtta vår. Og så har vi to glass, fordi vi skal drikke noe etterpå. Og vannflaske! Ja, det er veldig viktig. Så skal vi bare helle ut alt da. Ok, så... Vi har tenkt å gjøre det sånn at vi, velger annenhver gang, og vi må svake på det begge to, og det er masse av dette vi ikke vet helt hva er, fordi det står på kinesisk. Ja. Så vi kan vel bare starte? Så vi har blitt enige om at jeg starter først, og jeg begynner med det ekleste. Jeg vet ikke, dere ser ikke den her så godt, tror jeg. Men jo, dere ser den kanskje litt. Det er, jeg tror det er fisk. Ja, her står det. Fisk med sukker. Ok. Så vi skal ta opp bare... Så vi kan spytte. Ok. Men hvis du velger, så kan det være min tur først da. Din tur først, hva mener du med det? Ok, det er du som smaker først. Nei, vi skal smake samtidig. Oh my god! Det er bare så ekkelt. Ok. Der! Ok, bare se på det her. Æsj. Nei. Ok, du kan ta den her, for den har ikke falt i senga. Ok, det er veldig oljete. Jeg smaker først, så du vet hva. Æsj. Det var ikke så ille som man tror. Nå kan du smake. Det var liksom gelé, ikke sant? Det var veldig gummi. Det var som å spise gummi. Det smakte som søt skinke. Jeg liker ikke søt skinke nå, men det er... Da kan du få lov til å velge. Da velger jeg denne. Bokki! Det er det eneste, eller det er ikke det eneste, men noe av det eneste vi vet hva er. Det er sånn her. Pakkene. Ok, nei, ikke smak. Jeg har ikke smak. Er du klar? Ferdig? Skål! Au, vi glemte å gi den forrige poeng. Ok, jeg gir den forrige, den her. Et av ti poeng. Du da? Null. Vi går ikke an. Et av ti poeng. Ok, da er vi videre på den her. Men jo, den var... Det er sånn kjeks, med litt søt kjeks, med sjokolade på. Jeg gir den 9 av 10. Jeg synes den er veldig god, men ikke for god, så jeg gir den 8 av 10.
pappa har bursdag i dag. De var gode. Hva var gode? De. Det må du snakke. Da er det min tur til å velge igjen, og jeg velger... Nei, skal jeg velge noe ekkelt eller noe godt? Noe godt? Ja, men jeg hadde ikke lyst til å ta den nå. Ok. Jeg velger den her. Aner ikke hva det er. Nei, det ser faktisk veldig ut. Det ser ut som kylling. Med sojasaus. Eller sjokolade, jeg er ikke helt sikker. Ser ut som chips. Det ser ut som kylling, folk. Ikke ta ennå. Det er liksom chips, ikke spis. Åh, oh, det lukter faktisk veldig godt. Ok, klar, ferdig. Den var god. Den smaker som sånn maispops. Mm-hmm. Med krydder. Den gjør faktisk 10 av de. Den var supergod. Mm. 7 av 10. Ok. Da er det min tur. Ja. Jeg har tenkt veldig mye på hvilken den. Der står det bare kinesisk, og vi vet, kommer ikke til å vite hva det er. Nei, det er sånn 100%. Der, jeg kan liksom tenke meg at det ser, det er litt vanskelig for dere å se, men det er liksom trestammer. Det ser ut som at, jeg vet ikke helt hva det er nå, men at det øverste er kjeks, og det nederste er sjokolade. Men vi får bare se. Oh my god! Oh my god! Jeg skal vise henne. Ja, du viser henne, du. Sånn, det er trestammen her, liksom. Skal vi skåle? Cheers! Mmm! Den var god! Ok, da gir du den. Mmm. Jeg gir den 9 av 10. Ja, ja. Jeg synes den forrige var bedre. Da skal jeg velge. Og jeg skal velge... Ta-da! Kichimachowa! Nei, jeg tror det heter Meiji. Det er disse her, og jeg tror de skal smake brus og bær, og så er det sjokolade. Det er sånn her pakker. Vær så god. Det er veldig sånn romvesen-tema. Er den kul? Mm. Og den lukta veldig bær. Den lukta bær og Sprite. Den smakte do. Den gjorde. Men det var liksom som om å spise sjokolade, men det er sånn bruspulver. Og den hadde litt rar smak. Det smakte som do. Du sa den ikke gjorde det. Så jeg tror jeg gir den 3 av 10. Din tur. Da gir jeg den 5 av 10, siden den var veldig god. Min tur. Den her lukka. Åh, jeg har mistet den oppe. Åh, de var fine. Åh, sånn her har de i Norge også. Har de? Ja. Hvis de har sånn her i Norge, smak gjerne på den. Ok, nei, skål. Det var liksom kjeks med sjokolade inni. Den var veldig, veldig, veldig god. Mm. Jeg tror jeg gir den her sånn 10 av 10. Det gjør jeg også. Da skal jeg velge... Ta-da! Det står garlic. Det er garlic. Det er liksom hvitløksflak. Ok. Vi må ta i hvert fall et flak, som er litt stort og svær. Ok. Så stort er mitt. Det er tre flak, sittet sammen. Ja, det var det siste jeg fant. Ok. Klar. Ferdig. Spis! Det var ekkelt. Det brant. Ok, den var ikke god. Det var liksom... Det var som å spise chips, men det bare smakte forferdelig. Så den gir jeg 1 av 10. 1. 1.
før jeg får se på noen. Det ser ut som kjeks med ostesmak eller noe sånt. Ja, det lukter sojasaus. Ok. De ser sånn her ut. Og de lukter sojasaus. Er du klar? Jeg tror jeg gir den 4 av 10. 4? Mm-hmm. Så du synes den var god? Helt grei. Jeg gir den 1 av 10. Da er det min tur, og jeg skal velge... Chichichoshawa. Nei. Det er bildet av en reke der. Oi, det er bildet. Ja, og blåskjell eller noe. Blåskjell! Og jeg tror det er chips. Nei, vi tar Tove. De så rare ut. Ok, klar? Har du to nå? En og en halv, en og en kvart. Men hva gir du den her, Matt? Null! En! Det ser bedre. To. Du har deilig konsistens, du er som spiser chips. Men smaken var litt sånn... Ok. Den der, greia der, fikk vi gratis. Og den ser kjempesterk ut. Det stinker. Hashtag forferdelig dritt. De ser sånn ut. Det er liksom tørka fisk. Jeg må bare åpne flaska mi. For jeg tror jeg kommer til å trenge den. Er du klar? Ferdig. Hva gjør du den? Samme. Den var ikke sterk. Den smakte bare dritt. Ja. Siste spisetingen. Nå er det bare tre drikketing igjen. Den er sånn her. Det er samme chips-type som vi spiste i sted. Den der med reker og sånn. Mm. Og jeg tror, og mamma tror, at den skal smake spinat. Den var splasjet. Sånn ser det ut. Jeg kan ta opp et chipsflak og bare vise. Nei, nei. Ok. Sånn, av meg ikke gjør det. Da smaker vi. 1, 2, 3. Jeg gir den 5 av 10. Hæ? Mm-hmm. Jeg gir mye mer enn deg, altså. 8 av 10. Oi. Da har vi hentet drikken. Det er tre ting. Oi. Jeg starter med denne. Da har vi det. Vi skulle ta begge samtidig. Ok, skal vi skåle? Først, vi må gi dem poeng til dem først. Jeg gir dem 5 av 10. Jeg gir den 8 av 10. Nå skal jeg velge, og jeg velger den. Den her er vi litt spente på, fordi som det ser ut på bildene, jeg vet ikke om dere kan se det, så ser det ut som det er liksom gelé-drikk. Liksom, se. Ok? Er du klar? Men poengskår? 2. 8. Da er det den siste tingen, så du får ikke valgt, men vis den frem. Den heter Ko. Og det er druejuice, så lignende den vi drakk nå, bare at den her druejuicen så lilla ut, og den her er grønn. Alma smaker først. Var den god? Den smaker litt sånn kanel på litt. Hvilken poeng som gir du da? Jeg gir den faktisk 8. Jeg tror jeg gir den 4, fordi den hadde veldig lite smak. Men det var alt. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne legge en like. Og husk å abonnere. Så ses vi i neste video.